Ok, så vi har en brøk, for eksempel to tredeler. Og hvis vi skal illustrere hva det her egentlig betyr, så kan vi tegne for eksempel et rektangel. Og så kan vi dele opp den i tre like store deler. Og hvorfor tre? Jo, fordi vi har tre i nevner her. Vi bestemmer hvor store deler vi har. Og så sier vi at okay, vi har to tredeler. Det vil si at vi har en, to. Så det skraverte området, det er det området som tilsvarer den brøken her. Vi har to tredeler av tre. Tre tredeler ville jo selvfølgelig vært hele greia, som er en. Altså tre tredeler. Da ville vi ha hatt med den siste delen nå. Og så vet vi at tre delt på tre, det er jo lik en. Så da vet vi at tallet en representerer hele verdien. Og da vet vi også at to tredeler er mindre enn en. Og det kan vi også finne ut ved å regne ut to delt på tre. Ok, så forestill oss at vi skal multiplisere den brøken her med 2. Altså 2 tredeler gange 2. Så hvis vi skal bare visualisere oss det, så er det jo å forestille seg at vi har 2 ganger det som er skravert med rødt her nå. Så for eksempel så sier vi at vi har, ok, det her rektanglet delt opp i 3 deler. Så skal vi ha 2 tredeler, men vi skal ha det 2 ganger, så vi tegner et rektangel til. Og deler det opp, likedan. Og så gjør vi akkurat det samme. Så nå har vi 2 tredeler, 2 ganger. Vi har altså ganget brøken med 2. For å regne ut ved hjelp av matematikk, så sier vi har 2 tredeler, så skal vi gange det med 2. Og når du skal gange et tall med en brøk, så tar du rett og slett det tallet, og så ganger du det med telleren. Ganger det altså inn i telleren i den brøken. Så vi får 2 gange 2 delt på 3, som blir 4 delt på 3. Og det viser seg å være ganske riktig i forhold til illustrasjonen også. Vi har 4 tredeler skravert her. Så da vet vi at vi har gjort det riktig. Og så skal vi ha et konsept som kalles å utvide en brøk. Utvid brøk. Så her kan vi si at vi skal utvide brøken med 2. Så da har vi den opprinnelige brøken vår, 2 tredeler. Og så, da skriver vi ikke er lik, for vi vet jo ikke om det blir lik denne. Men i hvert fall, vi skal utvide brøken med 2. Så da sier vi 2 ganger 2 over 3 ganger 2. Da har vi rett og slett bare ganget både teller og nevner med 2. Men hva betyr egentlig det? Hvis vi ser på det vi har gjort der nå, vi har ganget det med 2 delt på 2. Men 2 delt på 2, det er jo 1, så vi har altså ganget brøken vår med 1. Og det vil jo si at det er akkurat det samme som vi hadde til å begynne med. Så vi har 4 delt på 6, fordi vi har altså bare ganget sammen det som står i teller og nevner, og fått 4 seksdeler. Og hvordan vil det se ut illustrert? Hvis vi har et rektangel som vi hele tiden hadde, så deler vi opp i 3 like store deler. Men nå skal vi ha 6 like store deler. Så vi tar oss å halvere de områdene vi har her. Og så sier vi at okay, vi skraverer 4 av dem. Vi kan gjøre det i en annen farge. Så vi skraverer 1, 2, 3, 4. Og det du vil merke, det er at hvis vi hadde gjort, hvis vi hadde delt opp også dem her i 6 like store deler i stedet, så ville det vært nøyaktig lik det vi har nede på her. Fordi 4 av 6, det er nøyaktig det samme som 2 av 3. Så brøken 2 delt på 3, det er nøyaktig det samme som 4 delt på 6. Og det vil også finne ut hvis du faktisk prøver å dividere 2 delt på 3 og 4 delt på 6, så vil du få 2 svar som er helt like dem.